Månen skinte over Mummidalen en sval og duftende sommerkveld. Det er fullmåne. Den er veldig stor. Ja, men når den stiger så blir den mindre. Ser det ikke bare sånn ut? Og man kan aldri vite med måner. Åh! Hva er det? Heksen er ute og flyr. Er hun? Hvor da? Der borte, like ved månen. Åh ja, nå ser jeg henne. Jeg syns nesten litt synd på snorken. Han blir nok ferdig med det flygende skipet sitt en gang. Det er bare det at han bruker så fryktelig lang tid på å bygge det. Snorkfrøken sa hun syntes det så ut som om han holdt på å tegne et helt nytt skip. Jeg tror i hvert fall ikke vi skal nevne for ham at vi har sett heksen. Men hvorfor ikke det da, pappa? Du vet, han jobber jo veldig hardt med skipet sitt. Og jeg tror ikke han ville like å tenke på hvordan heksen bare trenger å mumle litt hokus pokus. Og så flyr hun av sted så lett som bare det. Jeg kommer og legger meg nå, jeg, Snork. Jaha. Det kan da ikke være bra å sitte oppe sånn hver natt. Jeg har klart det. Klart hva da? Å lage et stoff som kan forsterke papir og tøy og lignende hvis man smører det på. Skal du bruke det på det flyvende skipet ditt? Ja. Du er den første som får vite dette her, så ikke fortell det til noen andre. Åh, er det det nye skipet ditt? Ja. Jeg syns nesten ikke det ligner på noe skip, jeg. Nei, men du skjønner, det gamle av treet var alt for tungt og ville bruke for mye drivstoff. Så derfor har jeg funnet opp et veldig lett skip. Det er laget av tøy. Og for å gjøre det sterkt skal jeg dyppe det i denne forsterkevesken som jeg har oppfunnet, og da kommer det til å tåle alle slags påkjenninger. Åh, Snork, du er en stor oppfinner, altså. Men det er ett problem. Hva da? At det nye skipet kommer til å fly utmerket, det er soleklart. Jeg har jo selv laget det. Men jeg har enda ikke klart å finne ut hvordan jeg skal få det til å fly dit jeg vil. Åh, hva er det du ser på, My? Vannet. Hva er det du ser der, da? Bobler. Bobler? Åh, ja. Se, det kommer bare flere og flere av dem. I sted så jeg noen kjempestore. Nå er de visst bare små. Jeg lurer på hvem det er som driver og lager dem. Åh, det ligger sikkert bare et eller annet av rottene der nede. Og jeg som trodde at det kanskje var en slags boblefisk eller noe sånt nå. Jeg tror nok ikke det finnes sånne fisker, My. Mamma? Mm? Kan jeg få litt såpe av deg, vær så snill? Hva skal du med det? Lage såpebobler. Ja, naturligvis. Jeg vet ikke hvor mye som trengs, jeg. Sånn. Kanskje du skulle vente til såpen har løst seg opp? De blir så små, synes jeg. Men veldig mange i hvert fall. Men vi vil lage store bobler med meg. Kanskje det hjelper å blåse litt forsiktig? Jeg tror såpen er for gammel. Eller så må vi ha i litt mer. Åh, så festlig! Lar du meg få gjøre noen forsøk, Mummi? Ja, visst. Men dette var da merkelig. Er det bare såpevann i dette glasset? Ja, men det er ganske mye såpe. Da er det ikke noe rart at man ikke får til å blåse store bobler. Hva annet er det vi skal ha oppi da, Hemul? For, Da jeg var barn pleide vi å blande litt kvae i vannet. Kvae? Ja, det gjør sånn at vannet blir seigere, og da kan man få til de virkelig store boblene. Se her! Masse kvae. Så fint. Nå skal vi se da. Ja. Åh, Hemulen hadde rett. Nå vil jeg også prøve. Se på mine. Jeg vil prøve å lage noen enda større enn noen. Nå vet jeg noe. Hva da? Jeg tror jeg vet hvordan vi skal få til å lage kjempebobler.
Jeg hører søsteren min forteller at heksen er ute og flyr på kosten sin igjen. Ja, og du holder på med det flyvende skipet ditt, går jeg ut ifra. Ja, visst, men jeg har tenkt å fly på en vitenskapelig måte. Du kunne ikke falle meg inn i halshøvne og fly rundt på en gammel kost. Nei, selvfølgelig ikke. Nei, ikke sant? For kan du overhovedet forestille deg en mindre vitenskapelig måte å fly på? Nei, du sier noe, det er snork. Men heksene må vist gjennom mye trening før du kan fly på dem. Kan det være noe juks med det, tror du? Nei, jeg tror ikke det, men jeg skjønner ikke hvorfor de ikke fant på noe mer behagelig å fly på, en stol for eksempel. Nei, Snork, nå får du ta og vise den heksen at det går an å fly uten trolldom og besvergelser. Ja, det skal jeg jammen gjøre. Tenk om han ikke gir oss noe da, Snorkfrøken. Det gjør han sikkert. Han har jo så masse, og vi trenger bare litt grann. Men tror du virkelig at den siste oppfinnelsen hans kommer til å gjøre så vi kan lage større bobler? Snorkens oppfinnelse virker alltid. Snork! Det er meg! Kan jeg komme inn? Han er ikke her. Han burde låse døren sånn at ingen kan stjele oppfinnelsen hans. Jeg tror ikke tyver vil være interessert i å stjele noe her. Her er det. Det der? Ja. Det er jo bare noe blått vann, jo. Hvordan skal det kunne gjøre såpebollene våre større? Bare vent, så skal dere få se. Kanskje vi burde vente til snorken kommer tilbake? Det trengs ikke. Sikker? Ja, vi tar jo bare noen få dråper, jo. Ja, men... Jeg skal si det når han kommer tilbake. Ja, det viktigste er jo bare at han får vite det. La oss se om vi får til noen kjempebobler nå med en gang. Egentlig er jo dette et slags vitenskapelig eksperiment, så snorken blir nok bare glad for at vi hjelper ham, det er jeg sikker på. Da tar jeg og heller oppi litt. Bare du ikke tar for mye, så... Det var nok litt for mye. Ja, kanskje. Bedre med for mye enn for lite. Vær forsiktig, My. Det er nok best dere holder dere litt unna i tilfelle det eksploderer. Så stor den blir. Jeg visste det. Oppfinnelsen hans virker. Og tenk at den ikke sprekker. Det tror jeg ikke den kommer til å gjøre heller. Se, den flyr. Og den har i hvert fall ikke vist noe tegn til å eksplodere ennå. La oss gå utenfor. Tenk om vi kan blåse enda større bobler. Ja, det gjør vi. Blås veldig forsiktig, da, My. Du må være litt forsiktig, My. Slipp meg! Se så stor den blir! Er alt i orden med deg? Ja da, og det er kjempegøy. Gjør sånn som jeg gjorde da vel. Det er ikke noe vanskelig. Dere må bare blåse mye større bobler enn min. Hvordan kommer vi inn? Bare gjør sånn som meg. Thank you.
Fortsett snart, frøken. Du må dytte hardere. Se, hun klarte det. Så gøy det er. Tenk at boblen virkelig kan bli så sterk. Bare se, det tåler alt mulig. Skal vi fly og vise oss frem til de andre, dere? Ja, da kommer de nok til å bli forbauset. Førstemann frem! Det blir meg! For en deilig lukt. Det er visst noen som har blåst såpebobler her. Det skal bli gøy. Jeg tror jammen boblen gikk feil vei. Hei, Snark! Hæ? Jeg er her, oppe i luften! Du store! Se, Snark, vi har laget noen kjempebobler! Det er da ikke mulig! Hei, Snark! Det er såpebobler! Vi lånte litt av det nye forsterkerstoffet ditt, men vi tok bare noen få dropper! Er det sant? Det er en fantastisk oppfinnelse, Snark. Ser du? Boblene går ikke i stykker. Kom ned med en gang, Snarkfrøken. Dette her er jeg nødt til å se nærmere på. Amelie, den stønner ikke akkurat nå. Hvorfor ikke det? Rett og slett fordi vi ikke har funnet ut hvordan vi skal komme oss ned på jorden igjen. Vi holder på å lære oss det akkurat nå. Hvorfor lager du deg ikke bare en boble selv? Det er sikkert lettere å fly en sånn enn et flygende skip. Så uvitenskapelig. Hei, hvor er det dere skal den da? Mumrik! Mumipappa! Mumimamma! Mumi er ute og flyr i en stor boble! En boble? Hei, Mumrik! Mumi og lille My! Og Snorkfrøken! Kjære, hva er det som har hendt? Jeg kan se nesten hele Mumidalen, mamma! Det er jo hyggelig det, men nå synes jeg dere burde komme ned. De vet ikke hvordan de skal få ned boblene. Ikke vær redde, vi skal nok finne på noe. Men tenk om boblene plutselig sprekker. De boblene sprekker nok aldri. Hvordan vet du det? Fordi de er forsterket med min aller siste oppfinnelse. La oss se om vi klarer å få tak i taustigen. Ja vel, men jeg vil fly for bestandig. Jeg tror ikke det når du begynner å bli sulten, My. Kom igjen, My, du også! Ja, men Snorkfrøken er i veien, og det er du også! Det gikk jo fint, My! Jeg har rett med My! Nei! Boblene løfter jo opp stigen! De begynner å blåse opp! Hold deg godt fast, Snorkfrøken! Nei! Hva har tenkt dere enda? Jeg vil også være med. Vent litt på meg. Nei, hvordan skal dette gå? Nå kan de jo komme til å fly langt, langt av sted. Mumrik, har du muligens en idé om hvordan vi skal klare å få dem ned igjen? Jeg tror faktisk vi er nødt til å be heksen om hjelp. Men tror du virkelig hun vil hjelpe oss da? Ja, selvfølgelig vil hun det. Skjøn! Hjelp, jeg vil ned! Nei, vi kommer til å krasje under det fjellet der! Forbered dere på det verste! Det er ikke sikkert. Kanskje vinden tar tak i oss og løfter oss over det? Ja! Jeg har lyst til å se hva som er på den andre siden! Og se,
Vet du når hun kommer tilbake igjen da, Lisa? Nei, men i går kom hun veldig sent hjem. Lurer på hva hekser egentlig driver med hele dagen? Ja, det lurer jeg også på, men hun forteller meg aldri noe. Hva synes du vi skal gjøre nå, mummipappa? Jeg vet ikke, men vi er nødt til å få tak i henne før de blåser så langt bort at vi ikke finner dem igjen. Vi blåser jo rett ut over havet. Jeg tror ikke jeg liker dette her lenger. Å, vi har jo sovnet. Mummi også. Hei, våkne opp! Vi har här tror jag så snorkfröken. Så du är ute och flyger lite du också? Ja, sammen med Mummi och My. Aha, var är de hen då? Där borta. Ja, visst nog ser jag dem. Det låter till att de håller på att blåsa bort från varandra. Ja, kära häxa, tror du att du kunde vara så snäll och hjälpa oss? Ja, det kan nog tänkas. Men för jag gör det vill jag att du berättar mig vad slags ball det är de driver och flyr runt i. Jeg lover at jeg skal fortelle deg det hvis du bare redder oss først. Ja, hvis du lover det så. La gå da. Jeg må hjelpe meg, eller om de har vunnet. Ja, men Stinky. Jeg kommer ikke til å hjelpe Mummi, pappa. Akkurat som de andre. Men se som du skummer av munnen hans. Det er bare såpebobler. Hjelp meg, vær så still. Se, My sover ennå hun. Bare lær henne gjøre det. Det er så deilig og fredelig da. La meg se, der er hun jo. Ja, den flyvende heksen. Mamma! Og snork! Hei, søster. Tusen takk, kjære heks. Åh, ikke noe å takke for, men dere får få dem ut av boblene selv, for det vet jeg ikke hvordan man gjør. Åh, kan du ikke gjøre et forsøk da? Nei, det nytter ikke. Trolldomskriftene mine biter ikke på sånne bobler. Men der tror jeg nok jeg kan hjelpe til. Jaså, nå den store oppfinneren. Her trengs vitenskap, ikke trolldom. Og det sier du som ikke klarte å få boblene ned på jorden en gang. Og du da, som ikke greier å få hull på såpebobler. Hvis dere må krangle, kan dere ikke gjøre det efterpå i stedet. Åh, beklager. Kan jeg få et stearinlys, fyrstykker og en saks? Man trenger vel ikke være vitenskapsmann for bare å gjøre noe så enkelt som det der? Neida, men det trengs en vitenskapsmanns hjerne å komme på det. Hallo der nede! Er det noen som kan hjelpe oss? Du store enda flere! Mummipappa! Og Mumrik! Neimen, se! Der nede er jo heksen. Når kom hun, tro? Hallo, heks! Kom og hjelp meg, jeg vil ned! Hold munnen igjen, Stinky! Du lager jo bare flere bobler! Er du veldig snill og hjelper dem ned på jorden igjen også, heks? Hvorfor spør du ikke heller den store vitenskapsmannen vår der borte? Du vet jo utmerket godt at du er den eneste her som kan fly. Vær så snill. La gå da, så får jeg med å gjøre det da. Takk skal du ha, Snork. Kanskje dere endelig kan forklare meg hvordan dere kom inn i dem? Det var kjempelett. Da boblene var nye, var det liksom bare å presse seg inn. Sier du det? Meget interessant, må jeg si. Dette var jammen en stor og fin boble. Kanskje den gjør seg bedre her oppe nede på jord? Nei, jeg tror ikke det egentlig. Sa jeg ikke at du skulle ti stille, Stinky? Jeg synes det høres ut som om de driver og krangler. Åh, det er sikkert bare heksen som har lyst til å erte dem litt grann. Ja, hun føler seg nok ganske viktig nå, kan jeg tenke meg. Hei! Hvordan kom jeg hit egentlig? Og se, nå kommer de ned! Å
Og så endte heldigvis eventyret med boblene godt, da, takket være snorken og heksen. For en gang skyld arbeidet videnskap og trolldom hånd i hånd, men noe vennskap førte det aldri til.